Det handler om hekser og trollmenn og ei øy med mørke hemmeligheter. Og selvfølgelig en gullskatt. Denne sommeren settes forestillingen Kaptein Sabeltann og den forheksede øya opp i Kjuttaviga i Dyreparken i Kristiansand. Og det er litt spesielt, for Kaptein Sabeltann fyller 20 år i år, og da gjelder det å finne den riktige sjørøvergnisten. Vi trenger å få den siste gnisten som skal til for liksom at dette showet skal ha et overskudd. Hvordan trigger du den gnisten? Først og fremst vil jeg minne dem på det ansvaret de har overfor 2600 betalende folk. Og i morgen har vi en generalprøve. Det er første gang vi har skikkelig publikum her, og da er det fullt her. Sånn at vi må være på plass og levere det vi skal. Ingolf Karinen har spilt Pelle Pirat i samtlige forestillinger gjennom 20 år. Nei, jeg var jo med helt fra begynnelsen, og dette her har vært en fantastisk jobb. Det har vært veldig morsomt å være med helt fra begynnelsen og følge med oppbyggingen av Sabeltann og hele den reisen til helt frem til nå. Det har vært morsomt, det har vært helt utrolig. Marlene Hamsun fra Kristiansand spiller rollen som Sunniva for tredje året på rad. Det er egentlig ikke noe som er sånn spesielt vanskelig. Det er bare å komme seg liksom inn i det og være i karakteren. Så nå har vi øvd ganske lenge, så da er jeg godt i karakteren. Men med en gang så er jeg på en måte meg selv som kommer inn her. Og da er det liksom litt vanskelig å sette seg inn med en gang. Sunniva har altså Kristiansands dialekt. Det har også Pinky. Men han som spiller den rollen kommer fra Bergen. Nei, jeg prøver så godt jeg kan da. Jeg prøver å snakke sånn dialekt. Jeg har bodd på Flekkerøy hver eneste sommer siden jeg var liten gutt. Jeg må høre litt sånn, høre en replikk på ekte Kristiansands dialekt. Jeg melder meg til tjenestekapten. Jeg angrer på at jeg ikke ble med den sorte damen der det er sjansen. Det har alltid vært min drøm å være en av dine mest betrodde menn. Og sjefen selv følger med for å se om alt sitter som det skal før premieren torsdag.